Hei og velkommen til en ny vlogg. Meg og Emil, vi skal jo flytte. Så nå skal vi på Klass Olsson og så kjøpe pappesker. Og så skal vi begynne å pakke ned tingene våre når vi kommer hjem. Vi har en stor jobb foran oss. Emil tror vi klarer å flytte på en dag. Men jeg vet at vi ikke klarer å flytte på en dag. Nei, jeg kan love deg at hvis vi hadde startet på klokka 8, og så brukt en hel dag på kun, og da mener jeg kun flyttet, så hadde vi gjort det. Ja, det hadde vi kanskje, hvis vi bare bort. Men vi må begynne å pakke ned. Ja. Så nå skal vi kjøpe masse pappesker. Så skal du pakke ned tingene dine. Du også. Nei. Vi skal pakke ned gaming-tingene dine i dag. Nei. Er du gal? Kedda! Nå er vi hjemme, og da skal vi begynne å pakke ned ting i pappesker. Ikke alt, men i hvert fall det som vi ikke bruker, sånn som disse vinglassene som står her, de bruker ikke vi hver dag i det hele tatt. Så de kan vi pakke ned, og så pynt og litt forskjellig. Bytte til chilliklær, så har vi en energidrikk der, og nå lader vi opp til å begynne å pakke ned ting i pappeskene. Jeg har faktisk kjøpt denne frivillig etter jeg hadde grønn dag, fordi at jeg likte den så godt. Eller grønn dag, at jeg bare spiste grønn mat i 24 timer. Er du klar? Jeg er klar. For å pakke ned? Ja. Yeah. I'm super excited! Yay! Dette her er faktisk, og det er ikke kødd engang, nå er det verste jeg vet om å gjøre. Å flytte er faktisk jævlig. Det er helt grusomt med stor skære her. Grusomt. Ja, enig. Her er det god å ta det sammen. Ja. Sånn, da klarte jeg det. Hvordan faen fikk du det til så fort? Og sin servin, sånn jeg har laget folkens, sånn har jeg gjort det. Jenny er som vanlig trei, fordi det er ikke så mye hun får her. At vi gjør fikste det foran oss. Se, nå har vi snart klart det. Du klarte det nå bare på seg, men jeg klarte jo selvfølgelig på første første. Når korona endelig blir ferdig, så blir det bear pug. Så denne skal jeg bare klare på. Nå har vi holdt på og pakket i noen timer, og nå tenkte jeg at jeg skulle lage meg litt middag. Emil spiste Big One pizza tidligere, så jeg skal lage meg en kyllingsalat. Jeg pleier egentlig ikke å spise salat så ofte, fordi jeg føler ikke at det er så mettende. Men jeg har sett en oppskrift på TikTok, som vanlig. Jeg elsker å finne oppskrifter der, så da tenkte jeg også å prøve den. Jeg liker egentlig ikke å lage kylling hjemme. Jeg føler enten så blir det tørt, eller så blir det rått. Men jeg skal prøve meg, og så har jeg også litt forskjellige ting her. Så får vi se om det går fint. Jeg skal også først steke kyllingen der, og så skal den inn i ovnen. Det har jeg heller aldri gjort før. Så jeg håper at kyllingen blir litt bedre nå. Så nå skal jeg først ta litt krydder på. Og så skal jeg steke den.
i salaten så stod det at man skulle ha sånn quinoa, jeg vet ikke hvordan man sier det. Og så jeg synes ikke at det lukta noe godt. Så jeg er veldig spent på hvordan denne salaten blir. Jeg har i hvert fall gjort klart det andre. Da har jeg vanlig salatblad, rucola, krutonger, fetaost, jordbær, agurk. Og så skal jeg ta i den der quinoaen, og så kylling. Og så kan man ha hvilken dressing man vil. Og sånn ble resultatet. Kyllingen ble veldig saftig og god. Og her er den salaten, quinoa. Og så skal jeg blande alt sammen. I forrige vlogg så sa Emil at jeg ikke kom til å bruke dette speilet. Men i dag har jeg sminket meg i stuen med dette speilet. Feil. Hæ? Feil. Hva mener du? Feil av deg. Du sa jeg aldri kom til å bruke det speilet. Men jeg brukte det i dag. Det er bare fordi du har lyst til å bevise at du brukte det. Nei. Jo. Nei. Vi har avsluttet å pakke sammen leiligheten i går. Vi har tatt så å si hele kjøkkenet, så nå skal vi fortsette i dag. Men før det så tenkte jeg også vise noe som jeg har brukt i nesten et år nå. Og det er altså Pro Whitening. Yeah! Pro Whitening! Ja. Og siden jeg liker dette produktet så godt, så har jeg lyst til å få Emil til å prøve det. Og siden dette er veldig lett å bruke, så da tenkte jeg at mens vi pakker sammen, så kan jo vi ha på litt tannbleking, og så får vi hvite tenner samtidig. Og i en sånn pakke, hva vil du si? Jeg skal si, ja, det betyr det Emil også bruker det, fordi at han har jo så gule stygge tenner, sånn som du hintet til. Nei. Tusen takk. Alle har ikke like fine hvite tenner som deg hele tiden. Nei, det er fordi jeg bruker det. Du vil ha Pro Whitening! Let's go! Ja. Og i en sånn pakke så er det altså 8 strips, og jeg bruker ca. 2 strips i uken. Og da holder tennene mine seg veldig hvite, veldig lenge, og ja, det er egentlig, jeg kan jo vise hvordan sånn ser en strip ut. Og hvis du har prøvd tannbleking før, så er det veldig mange tannblekinger som iser på tennene når du for eksempel drikker og sånne ting, og det gjør altså ikke disse. Da kan vi egentlig bare prøve. Vet du hvordan man gjør det? Sånn, og så tar du opp sånn. Og så får du en strips til oppe og nede. Sånn. Og så før man tar dem på, så skal du tørke tærne dine, sånn at det ikke er noe som spytter dem. Så da tar du et håndkle eller en klut eller hva som helst, sier du da. Jeg gjør sånn. Ja. Sånn, da kan du bruke andre siden. Og så gjør du sånn, jeg har et speil her. Nå har jeg de på. Og nå skal vi ha stripsene på i 30 minutter. Ingen drikking eller spising. Ok, da har vi hatt på stripsene i 30 minutter, og da skal jeg ta dem av. Jeg tok dem akkurat av. Ja. Jeg måtte gjøre det i vasken fordi at jeg... Sånn, da har jeg tatt dem av, og så tar du bare litt... Jeg tar vekk resten av geléen. Mm.
Da fikk vi jo faktisk gjort to ting på en gang. Blekket tennene og pakket sammen tingene. Og i helgen så skal vi til Stavanger. Og da skal vi kjøre bil, så da har vi også tenkt til å ta dem med. Og så kan man ta en strips i bilen mens vi er på roadtrip. Så de er super å ta med seg på reise også. Oh, whitey! Som dere sikkert ser, så har vi fått hvite tenner nå. Jeg har hvitere enn deg. Men du får i hvert fall veldig fort resultater. Og hvis du har lyst til å kjøpe deg en pakke, så kan du trykke på linken ned i description box. Og så får du 100 kroner avslag. Nå tenkte jeg også gå bort i den nye leiligheten før det blir helt mørkt. Det er skikkelig grått og trist ute, og det skal egentlig være det hele uken utenom på fredag, da vi har tenkt til å flytte alle møblene bort. Så da tenkte jeg også gå bort og vise leiligheten nå, sånn at dere får sett den umøblert. Og så i neste vlogg så viser jeg leiligheten med alle møblene inni. Da er vi i leiligheten, og først må jeg bare beklage for lyset. Det er veldig grått og trist ute hele uken, og da blir det veldig lite dagslys inn. Men først, her er altså gangen, og så kommer du inn til badet her. Dette badet er litt større enn det forrige badet vi hadde. Så her tror jeg vi har plass til et eller annet. Skittentøyskurv, en liten kommode, hva som helst. Men det jeg liker veldig godt med dette badet, det er at det er skuffer i stedet for skap. Det synes jeg er mye mer praktisk. Og så på andre siden av gangen så har vi et soverom her. Og en bod. Altså der ser du faktisk bygget vi bodde i før vi flyttet hit. Så det er veldig, veldig nært. Men her er altså en bod, ganske sånn stor bod. Så det jeg tenker er at jeg flytter det skapet der inn sånn. Jeg målte at det passer. Og så får vi Emil sine klær der, også med litt sånn bodting. Og så dette blir altså et gjesterom slash gamerom. Så da blir det en seng her. Seng sånn. Og på denne siden så blir det pulten. Gamepulten til Emil. Og klærne hennes der inne er litt forskjellig. Så egentlig hele dette rommet her, soverommet der, blir Emil sitt rom. Så kommer vi ut her, og her er det bare noen puter til en sofa som kommer. Vi skal ha mye større sofa i den leiligheten, så bare ignorere det. Kjøkkenet, det ser egentlig ganske likt ut som den forrige leiligheten vi hadde. Stue. Mye større stue. Og her er altså en balkong. Sånn ser det ut fra denne vinkelen her. Da skal sofaen sånn, så må vi kjøpe ny TV og litt forskjellig. Jeg tror vi skal fjerne den lampen der, altså den liker jeg ikke. Og her er soverommet. Det er altså to dører inn til soverommet. En der og en her, og det beste med dette. Ta-da! Oi, sånn. Et stort skap så jeg kan henge alt jeg vil. Så dette, sorry Emil, blir nok mest mitt skap. Kanskje han kan få ha sånne fine dresser og sånne. Men altså, wow, det er liksom over hele veggen her, så er det skap. Det er faktisk bare så digg. Og så her i midten, så blir det seng i midten her. Og så kan man gå ut på den siden og på denne siden. Og så har vi litt kommoder og sånn, så det blir nok kanskje den ene kommoden her. Og så er det i hvert fall stort soverom, god størrelse. Vi har jo ikke engang vindu på soverommet vårt nå. Så det blir bra. Så tenker jeg kanskje sånn spisebord her. Og jeg hater jo dette gulvet mer enn noe annet. Så jeg kommer nok til å ta en del tepper rundt omkring. Og så blir det nok en kommode her som vi har. En kommode her med et rundt speil. Jeg tenker også at det ene runde speilet vi har skal gå der. Jeg elsker jo speil og synes at det gjør mye med rommet. Og så blir nok skoskap. Her også er det faktisk plass til kommode. Så vi har liksom
mye bedre plass da. Jeg vet ikke om man kan se det. Men det er mye bedre plass her. Stor sofa her, så jeg tror jeg kommer til å trives. Så det var vel egentlig det. Det blir mye, mye, mye finere med møbler. Men vi har i hvert fall mye bedre plass. Altså, nå sitter jo Emil inn i boden, stakker, så... Jeg er happy. Time to go home. Nå fikk Emil nettopp en pakke i posten, og det er sykt! Masse snop, sånn utenlandsk snop, amerikansk snop, ikke det? Amerikansk og utenlandsk, i hvert fall. I hvert fall ikke norsk, ingenting Nei. Norsk. Og vi skal lage en YouTube-video på hans kanal, der vi tester all denne godterien. Pluss at det kommer en giveaway på Emils Instagram. Ja! Yay! Det er faktisk så mye. Jeg tror vi skal få enda mer også. Digg da. Til middag i dag så har vi thaisuppe med nudler og scampi. Veldig godt. Dette tror jeg vi pleier å ha en gang i uken. Og så har vi litt dessert. Disse er så sykt gode. Og nå skal vi se en film. Da har vi spist middag. Jeg nettopp lagt meg litt ned i sengen for å slappe av. Det skulle jeg aldri gjort, siden det eneste jeg vil nå er faktisk bare å sove. Men snart så blir jeg hentet av mamma fordi at vi har leid en varebil. Fordi at i den nye leiligheten så skal vi få en ny og større sofa. Og den er hjemme hos mamma, så da skal vi altså hente den hos mamma og så kjøre den inn i den nye leiligheten. Og det styrtregner ute, og vi skal bære den sofaen, og det er egentlig det siste jeg har lyst til nå, fordi at jeg er bare så... Trøtt og sliten, og vil bare ligge i sengen. Jeg måtte skifte en gang til. Klart å søle vann over hele meg i sofaen. Så nå er det vann i hele sofaen her. Så ja, nå skal jeg bare slappe av i 10 minutter til, og så blir jeg hentet. Nå sitter vi i varebil. Det snør og snør. Sant, Ayla? Ayla er ikke så fornøyd. Ayla fryser, så hun må være inne i jakken min. Sant? Se da, mamma. Du er med i videoen. Oi, er det video her? Fin genser på deg. Oi, mamma, hva er det siktig? Jeg har gått nede. Kan jeg hjelpe? Du bruker bare her da. I dag er dagen hvor vi skal flytte alle tingene fra denne leiligheten og inn i den andre leiligheten. Vi valgte denne dagen fordi at det i dag er eneste dagen det er fint vær. Så da er det greit å skulle bære bort. Vi har egentlig denne leiligheten litt lenger, men siden vi har eksamen og masse forskjellig, så passer det bedre å flytte nå enn i desember og i julen. Jeg vet forresten at jeg har en brun foundation-strek her. Det er fordi at jeg er tom for foundationen min, og jeg har ikke tid til å kjøpe ny. Så da må jeg bruke en som jeg brukte i sommer, som er alt for mørk. Så i dag så kommer jeg til å gå rundt med sånn... rundt skille. Men det får gå. Til frokost i dag så har vi Joey and the Juice, fordi at vi har pakket vekk alle maten og alle tingene som vi har, så da måtte vi bestille noe. Her er coffee shake, den er veldig god. Og så har vi bestilt en sandwich hver. Jeg har avokado sandwich, og han har Joey's Club sandwich. Oi, nå holdt jeg på litt. Her. Takk. Nå klarte jeg å søle Skittles utover hele gulvet her. Det ser ikke så mye ut, men det er faktisk ganske mye. Jeg hører meg også. Du er jo nesten. Ta en. Mamma, du hopper jo. Juks. Jeg en til. Nei. Skryter at hun klarer. Nå har vi tatt alle klærne, og noen esker, så skal vi bære det bort.
se hva jeg klarte å gjøre. Å, fy faen. Du kan prøve på denne her senga, vet du. Nei. God morgen. Sist jeg snakket med dere, det var i går. Da holdt vi på å flytte inn alle tingene inn i leiligheten her. Og nå er det altså dagen etterpå. Vi holdt på å også ordne og styre her til klokken var 3 i natt. Så vi er litt trøtt i dag, men det går fint. Det var faktisk... jeg synes at det blir mye, mye, mye finere i leiligheten etter vi fikk møbler. Så jeg gleder meg til å vise dere det i neste vlogg. Så skal vi også på IKEA og kjøpe litt forskjellige ting. Litt kleshengere, en kommode og litt forskjellig. Så da håper jeg også at det blir enda finere her. Jeg har faktisk helt sinnssykt vondt i ryggen etter i går, fordi vi bæret så mye. Så på mandag så skal jeg til fysioterapeut. Og nå er jeg egentlig på vei ut døren. Vi skal faktisk rett til Stavanger. I dag er det lørdag, og vi skal være der til i morgen, siden vi skal i en dåp. Og da skal vi kjøre bil. Det er første gangen vi kjører bil til Stavanger. Vi har alltid pleid oss å ta fly, men på grunn av korona og sånn, så har vi bestemt oss for å så heller kjøre. Hvertfall når vi bare skal være der i en natt, da kan vi kjøre frem og tilbake når vi vil. Som dere sikkert ser, så er det helt kaos overalt. Alle klærne ligger strødd utover, alle skoene ligger strødd utover. Så jeg gleder meg til å komme hjem på søndag, og så får vi skikkelig orden i ting. Men nå må vi egentlig begynne å kjøre til Stavanger, og så snakkes vi i neste vlogg, og da får dere se mer av leiligheten. Skal vi snakke? Bare der på tuffen.